Her er historien om den vesle ridderen Trenk, som var så modig og klok at han ble berømt helt fra de høye fjell til de dype hav. Og vinneren av turneringen vil så lede en hær for å drepe dragen. Jeg beskyttet bare slottet vårt. Registrerte du deg for å bli en dragedreper? Lykke til, min venn. Trenk, den vesle ridderen. Trenk, vent! Ikke skade den! Ser det ut som at jeg skader den? Nå på DVD, Blu-ray og On Demand.